Dette er Sofia. Hun er ett av over 400 barn i Norge som ikke vet hvor de skal sove i morgen. Hei, jeg heter Katrine, og min jobb er å sørge for at Sofia og de andre barna får et fosterhjem. Og da trenger vi deg. Sofia trenger en voksen som kan gi henne en trygg hånd å holde i. En seng å sove i og en armkrok når hun er lei seg. Vi trenger deg. Vi trenger alle typer fosterhjem. Du trenger ikke å være perfekt. Det viktigste er at du har plass i hjemmet ditt og i hjertet ditt. Du får tett oppfølging. Vi er på lag med deg. 400 barn venter. Kanskje ett av de venter på deg. På din tid, din omsorg, din trygghet.